Det er et navn som forplikter oss som kjøpesenter til å leve opp til rollen som, ja, som artister, som underholdere, som serviceinnstilte medarbeidere, som sprer glede og som sprer begeistring. Da skal jeg be Mona Hoff, min søster og 50% eier av selskapet, om å komme fram. Hun skal få lov til å avdukke navnet og avdukke logoen. Og dette her vil skje på et tradisjonelt vis. Når man lanserer en ny idé, eller døper en båt, eller døper et kjøpesenter, hvordan gjør de det? Jo, de gjør det med en champagneflaske. Vanligvis da mot en skuteside, men i dette tilfellet så skal champagneflasken mot betongveggen. Og den betongveggen her, den er laget spesielt for denne anledningen, og det er da gravsten til KBS navnet. Og så trommeslager her, som skal guide Mona i knusning av flasker, så stiller Bjørn Ole opp, som er Monas samboer og som administrerende direktør i Ragnhest. Så derfor så vil jeg si farvel, tradisjonelt kjøpesenter. Farvel, kunder. Velkommen, underholdning. Velkommen, gjester. Hit er dere velkommen for de store opplevelsene.